ital, we're ital, and a vegan, we're vegan. I eat from the earth and leave the animals to give birth. No deaders, no fur, no feathers. When I tell people I don't eat meat, fish or dairy, they look at me strangely. They don't realize I eat a wide variety. Listen to Maccabee. Yeah, how when me eat them, I wonder when me eat. When me tell them, say me no eat no fish or no meat now. How when me eat them, I wonder when me yam. When me tell them, say that I'm a vegan. How when me eat them, I wonder when me eat. When me tell them, say me no eat no fish or no meat now. How when me eat them, I wonder when me yam. When me tell them, say that I'm a vegan. When me no eat no meat, no fish, no cheese, no egg. Nothing with no foot, no eye, no wing, no head. Nothing with no lips, no ears, no toe, no leg. Me prefer fruit and vegetable instead. Me careful and me choose about what I'm eating. Me medicine, me food is me medicine. When me tell people that me no eat them the thing, they look at me and scratch them chin and start wondering how when me eat them, I wonder when me eat. When me tell them say me no eat no fish or no meat now. How when me eat them, I wonder when me yam. When me tell them say that I'm a vegan. Altså, Mathias her igjen. I starten av året så laget jeg jo en video om vegansk sjømat, om de forskjellige alternativene jeg visste om da, og snakket litt om det etiske og om næringsstoffene. Og så etterpå så lagde jeg jo et par smakstestvideoer hvor jeg og Shorna prøvde litt annen vegansk sjømat også. Og nå tenkte jeg skulle lage en oppdateringsvideo på den fronten igjen. Jeg filmet litt smakstestvideoer i sommer, jeg har bare ikke hatt tid til å gjøre så mye med det før nå. Og i august så kom jeg også over en artikkel hvor det sto at sjøgrønnsaker kunne få status som sjømat. Noe jeg synes var ganske merkelig. Jeg visste ikke at mat måtte erklæres som mat og få liksom en offentlig status og anerkjennelse. Altså, betyr ikke mat bare at noe er spiselig, og at sjømat bare da er spiselige ting fra sjøen og havet. Men ellers var det en veldig fin artikkel. Tang og tare har vi jo masse av i Norge, og det er en veldig lite utnyttet ressurs, så det burde vi jo få fart av og begynne å utvinne i større skala. Og sammen med alger så fjerner jo sjøgrønnsaker helt behovet for å pine og drepe fisk. Jeg sa jo i den første filmen at selv om veganske kjøtterstatninger har kommet langt, og at det nå finnes veganske alternativer for det meste, så var sjømat det feltet som hang litt igjen. Det gjør det fortsatt. Vegansk fisk er fortsatt ikke like tilgjengelig overalt som det andre plantebaserte kjøtttyper er. Men det har faktisk også skjedd ting i løpet av dette halve året. Ved å bruke sjøgrønnsaker så kan man jo få fiskesmak og sånn lage sine egne kjøtterstatninger, som jeg har gjort med tofu og gulrot og så videre da. Men det er jo litt mer jobb enn å bare kjøpe et ferdig produkt. Men siden sist så har det altså kommet flere ferdigprodukter. I vår så prøvde vi jo en vegansk tunfiskboks fra Sunkost på Gnerius i Oslo. Og i sommer så åpnet det faktisk en ny butikk, Loco på Sagene, som er helt vegansk. Og i fryseren der fant jeg endelig masse plantebasert fisk. Sjekk ut dagens fangst. Vegansk blekksprut. Veganske reker, vegansk laks og tunfisk. Sashimien og de typene jeg kjøpte av Scampi er vist også typer som skal spises råe, og som da smelter hvis man prøver å varme de opp. Det er just fordi de stort sett består av vann. Så vi testet å lage sushi og ga det til både veganske og ikke-veganske venner av oss. Okay, so I think they've defrosted enough now. You want to try one raw before we start cooking with them? Upgrade your sounds today and start making hits. It doesn't taste like anything. What? But Don't taste like anything. I mean, it doesn't taste like shrimp. But it has a texture, like the texture is kind of similar. Not the taste. It feels a bit Let me try. sweet. It does taste like as how I remember shrimp, how like shrimp smells, you know? Not like a strong flavor, but it has some. And it really feels like biting into
Yeah, and the texture, like you said. Yeah, the texture is similar. For me, at least, it had like especially like a after flavor. I feel now I just want to eat more, even though we're gonna use them. But and here we have the no tuna and the no salmon. Texture-wise, it's incredibly similar. It's bit more firm. Yeah, more firm. It doesn't smell like fish does, you know. Really feels like sashimi. Have the salmon. This is Cinema's production. It's like good to eat. Texture-wise, like when you cut the fish and everything, it feels like it. Yeah, it's the same. Yeah. So but it doesn't have its own taste that much. So you have to like think to bring them flavors. Yeah, but I'll be surprised since they get the texture so right. How come don't they get the taste better? Because fish flavor is quite easy to get like from sea vegetables. I feel this one had more flavor, the vegan calamari. Yeah. It was also good. I dipped it in some soy sauce. Where? There. Cinema's production. The sauce is better. Se på det her, da. Vegansk fiskesushi. Ikke bare makeruller med grønnsaker og greier, men også med fake fisk. Og fake blekksprut. Og fake scampi. Og ekte ris. Og sjøgrønnsaker. We had some bite while we were cooking. You know, I'm really hungry, so this is not like a completely honest first time taste test in that sense, but we didn't try it like fully with the soy sauce and everything. In the soy sauce I also had some grounded nori just to get some fish flavor in the sauce as well. Okay, so I'll try these guys with the sauce, see if that's different. It's so weird, it feels like, again, not the strongest like shrimp scampi taste, but it feels really like that's what I'm eating. And this also, the mayo, chili mayo, is mix of tuna and... Okay, so this is pure tuna, this is mixed? Okay. Now it tasted like tuna. I'll say. This is so weird, I haven't eaten actual fish in 4 years. Here goes the salmon. When we just try them on their own, not that strong like fishy flavor. But now I can taste the difference, like, oh, this tasted like salmon and that tasted like tuna. Together with the other stuff. I often eat vegan sushi outside and stuff, but then it's usually like just vegetables or avocado and tofu, but you get the fish flavor from the nori in a way, but now you also get like the fishy texture, which I'm surprised. Ok, så vi fant ut når vi prøvde selv at det smakte ikke så alt for mye, så vi tenkte å marinere det litt. Vi prøvde også å gjøre det med noen av restene fra sist, og da smakte det mer fiskete. Så her har vi sjøgras, litt sauerkraut, vann fra kål jeg har fermentert, hempolje, litt eddik og litt fiskekrydder. Så vi får se om gjestene liker det. Var det flere av de? Ja, det Da ser vi alle flere sånne små. smaker veldig godt.
Ja, hva prøvde du? Jeg prøvde den roll, jeg vet ikke navnet på det. Det her? Det er det sammen. Men, Maker? Ja, maker. Wow. Det er lov å si hvis man ikke liker det. Nei, Men det er gøy å høre for det. Det smakte korrekt, ass. Korrekt det. Skummelt er det absolutt korrekt. Ja, hvordan er det? Du har kanskje vært veganer lengst her. Det er 10 år. Ja, så hvordan var det for deg? Ja, det var interessant. Jeg var ikke så vant å spise egentlig fisk og japansk slags mat. Så, Okay. Ja, for det både... Det kan ta deg lenger tilbake hvis man er vant til å spise, men også det er vanskeligere å huske, kanskje, og hva ting smakte. Ja. Det er godkjent, da. Hvilken da? Jeg prøvde litt av alt, da. Litt av alt? Ja, det er bra. Gulrotrøkelaks har jeg laget før, da. Så jeg bare visste at det funket, så jeg hadde med det også. Damene. Hva sier du, Sigurd? Det smakte sushi, faktisk. Gjorde du det? Det gjorde det. Ja. Kult. Det var meningen. Hva har du da prøvd? Det minner meg om blettsprut som jeg spiste for 10 år siden. Kommer gamle minner opp i. Ja. Oppsummert så vil jeg si at de naila konsistensen helt, men at smaken fortsatt har en liten vei å gå. Den var ganske mild. Bortsett fra kalamari, de blekksprutringene, de smakte helt likt som jeg husker blekksprutringer fra oppveksten. Så det var veldig kult og morsomt da. Ved å marinere disse produktene sammen med sjøgras, sånn som vi gjorde, da fikk det også enda mer fiskesmak. Når jeg var innom Loco senere en gang, så jeg at de også hadde fått inn noen typer av scampi som var laget for steiking, så det gleder jeg meg til å få prøvd i noe wok eller en dag. Og det har faktisk også kommet noen veganske fiskekaker eller burgere i noen Rema 1000-butikker i Oslo, men det har jeg ikke klart å finne enda. I videoen hvor jeg snakker om sopp, så tar jeg også opp det med at kjøtterstatning kan bety 2 ting, ikke sant? Vi kan snakke om erstatninger med tanke på ernæring, eller vi kan snakke om erstatninger med tanke på smaksopplevelse, liksom, og den sensoriske nytelsen, sant? Så de produktene her var ganske lavt på protein, ikke sant? Og de bestod jo, som de sa, stort sett av vann, ikke sant? Så i den settingen her så er ikke dette noe jeg spiser for å erstatte næringsstoffene i sjødyr, ikke sant? Men bare fordi det smaker godt, ikke sant? Og det er jo stort sett derfor folk spiser kjøtt også, ikke sant? Alle næringsstoffene kan du få andre steder. Og bare så det er sagt, så var dette produkter som kostet litt. Den handleturen hvor jeg hadde kjøpt alle de 4 tingene, den ble på over 800 kroner. Men det var jo store pakker vi kjøpte. Jeg tror det var liksom 1 kilo av både calamari og scampi. Og vi lagde det til masse folk på en fest, og det ble masse rester av det som vi spiste i dagevis etterpå. Og siden en utbredt myte om veganisme er at det er dyrt å være veganer, så må jeg også nå bare legge til at det ikke stemmer. I gjennomsnitt så er plantebaserte kosthold 30% billigere. Og hvis du bare holder deg til whole foods, altså ris, havre, poteter, belgfrukter, grønnsaker, frukt, ikke sant? Det er jo den billigste maten du får tak i. Så du kommer til å spare penger som veganer. Men så er det jo noen sånne spesielle produkter, sånn som disse, ikke sant? Som koster litt mer. Så hvis du bare spiser sånn her mat, eller spiser sånn her mat hver dag, da er det kanskje dyrere å være veganer. Men sist jeg har sjekket prisene på kjøtt i butikken, så er det også ganske stive priser. Men langt fra så stive priser som det burde være. Altså, med tanke på ressursene som kreves for å lage kjøtt, så burde folk betalt mye mer for det på butikken. Eneste grunn til at det kan være så billig som det er nå, er fordi vi betaler ekstra for det med skattepengene våre gjennom subsidier, ikke sant? Men det var vel sånn det startet med de andre kjøtterstatningene også, tenker jeg, at de kostet mye mer når de først kom, og at de ikke smakte like likt som de gjør nå, ikke sant? Så jo flere som er med på det her, jo flere som kjøper det, jo billigere blir det da. Og særlig etter hvert når vi forhåpentligvis får flyttet subsidiene bort fra kjøtt og over på plantebasert mat i stedet.
jo flere som blir med på det plantebaserte skiftet, jo raskere går det. Så i stedet for å fortsette å drepe dyr og være med på ødeleggelsen av havet mens du venter på en god nok erstatning, så er det mye mer strategisk om du slutter med dette for å få fortgang i prosessen. Husk at det ikke er snakk om å gi opp og gi fra seg fiskesmakene helt, men at du kanskje bare må vente litt før du får tak i noe som smaker likt nok igjen. Andre plantebaserte kjøtterstatninger har jo blitt tilnærmet identiske i smak, så det er jo bare et spørsmål om tid. Snart kommer jo labbdyrka kjøtt til å spre seg også, ikke sant? Som molekylært sett er akkurat det samme, bare at vi slipper å waste ressurser på å fôre opp dyr og så drepe dem. Så det er liksom, kommer til å være akkurat det samme, bare uten volden. Så det er mye mer strategisk da, hvis du heller vil ha en sånn verden, hvor du kan spise de samme tingene som nå, minus vold, så er det å boykotte volden nå. Ikke vent til du har det alternativet. Ja, tenker jeg. Mye mer strategisk. Så selv om det helt sikkert kommer til å bli enda lettere i fremtiden, så er dette faktisk allerede smaker som du fortsatt kan få som veganer.